Dette er gutta. Kom meg, du skjønne milde, gjør kuken ekstra hard. Åh, god helg og velkommen tilbake til Gutta på gulvet, sending nummer 14 i 2024. Og ikke minst velkommen tilbake til en litt mer edruelig sending enn sist, i hvert fall for enkelt av oss sitt tilfelle da. Det var litt påskeferie og litt mye godsaker forrige uke, men blir litt mer måteholdent denne gangen. Men altså, vi gutter på gulvet, vi nå bare en gjennomsnitt av befolkningen vi også, og det hender at vi drikker oss litt drita vi også, når vi får sjansen, av og til, sa sånn det. Men denne gangen har jeg med meg gode, gamle mann fra havet, Bjørn Magne Huftammer. Hallo, Bjørn Magne. Heisan. Heisan. Ja, går det bra? Ja, det går fint da. Nei, jeg måtte begynne å tenke på, det var jo kanskje en annen sending jeg ikke var med på da, men det var vel faktisk en som var såpass indisponert at han knapt nok husker hva han hette og kunne si navnet sitt, og det var vel hver tiende minutt så var det noe rølping, og så var jeg helt stille fra den kanten ellers. Det var påskesendingen i fjor, det, og det var gode gamle Trond Knudsen. Og det er så forstøvlet at jeg ikke klarte å si navnet mitt. Det var tross alt ikke jeg da. Så der går grensen. Det er gøyne. Det er... Men altså, igjen, altså, herregud, det er jo... Vi lager jo fan meg en sending i uken her, og at det av og til skjer at... Ja, altså, det er jo... Da blir det jo både hverdag og fest, ikke sant? Så at folk er litt sånn rota litt vekk i... langt ned i rødvinsflasken av og til. Det må du faen være lov. Ja. Det synes jeg. Jeg er jo enig at det var en legendarisk sending. Man var jo helt nydelig. Jeg klarte ikke å si hva han het. Og så var det sånn, kom han noe sånn, resten sender, kom det bare noen sånne lyder innimellom. Det var helt fantastisk. Det var legendarisk opplegg. Ja, nei, men meg og deg, Magne, vi har jo til og med vært i labo siden sist. Forrige siden du var, ja, på halve helgen. Ja, ja. Ja, nei, det var alltid koselig. Oppe på byfjellene, og kanskje etter det fineste også. Eller, Strandafjellet. Halvveis i saken, ja. Det er fantastisk. Løvstakken er jo... Krever jo utsikt fra havet, ellers har det jo blitt erstatningssøksmål din vei, vet du. Så, du påstår at det finnes en sjelden egen etnisk samegruppe fra Austevoll, så... Ja. Kun døde ut på 70-tallet, og så har det reinsdyr på løvstak, man sier, på 70-tallet, og derfor krever du erstatning, og... Ja, det er jo, jeg synes det er litt velkrevet, men ja, nei. Det må jo være litt vanskelig også, vet du. Det er liksom... Nå skal til og med skrive og stille på to ulike valglister til neste kommunevalg. Til og med krever eget sånt sameting i Vestland fylket. Ja, altså, du har jo den der sannhets- og forsoningskommisjonen som samene har fått opprettet. Og bare for meg litt seriøst, et lite sekund, og det skulle faen meg bare mangle, som sagt før, det er folk som har vært trakassert og forsøkt utslettet i sin tid. Det skulle faen meg bare mangle, og heldigvis har vi klart å ta vare på kulturen til samene, og kvene også, så gudskjelov og takk for det, bare så det er sagt. Men når det liksom, du har til og med fått igjennom i den der sannhets- og forsoningskommisjonen, Magne, at det fantes same på Austevoll. Så du er neste. Og derfor skal du ha rettigheter, og du har rett til en plass i kommunestyr, alt mulig. Ja, det skal du ha. Det er kreativt av deg. Eneste samedrag som finnes er laget i lakseskinn. Austevoll samer. Nei, men det... Ja, nei.
Ja, det er jo... Ja, man må jo utnytte de naturressursene man har, vet du. Det skal man være... Ja, nei, altså. Langs Finnmarkskysten går jo rein og gjeter i tang og tare. Så, ja. Altså, hvorfor skulle ikke de gjort det på Øystevål i sin tid? Så, nei, det, jeg synes du skal stå på kravet der. Og krever erstatning for det ene og andre, og minst fastplass til kommunestyret på etnisk grunnlag. Det liksom... Det skulle bare mangle. Men vi har en til med oss, og det er jo Pernille Pascal. Hallo, Ann. Hei, hei fra Trøndelag. Jeg tror det er Norges største ho-ho-fylke. Er Trøndelag i fylket? Er det sør og nord? Ja. Ok, så det er et fylke. Et fylke. Det har blitt et fylke. Det var sør og nord før, ja. Men nå er det et. Ja, veldig forvirrende når jeg flyttet hit, fordi alt det som på en måte sånn strømselskaper og alt mulig, da. Det er jo delt i sør og nord. Så hvis jeg da ringer til Tensio i nord, så må jeg bli satt over da til sør. Et eller annet sånn greier. Men anyways, da har jeg i hvert fall fått med meg fra utsiden, fra dere, ja. Der. Ja, nei, men det, altså det var jo den forrige kommune- og regionsreformsgreien, så var jo det, ja, det var, der var ikke noe tvangssammenslåing, der var det samtykke herfra til helvete, for å si det sånn. Vi var veldig klare for å bli sammenslått. Så, ja da, det... Ja, men ja. Altså når det for, ja, sånn fra før heit Nord- og Sør-Trøndelag og... Ja, de har, altså de har jo, skal det å si, samme etnisitet omtrent også, og det er rei gjennom begge to fylkene, så er det nesten litt naturlig bare av den grunnen også. Så ja. Det er godt, men altså det er bra at det i hvert fall blir noe mindre fylke her i dette landet, altså. Ja, hvis faen. Det er den der med, jeg merker veldig den der Trøndelag-sjela. Særlig de som har bodd her en stund, eller i hvert fall de som har konvertert til å bli trønder, da, hvis jeg kan si det. Det er sterk drikkekultur, så litt rart for meg som er så kulig. Jeg drikker jo ikke, så jeg merker trønderne på søndag forresten, holdt på å si, som sagt. Det er jo kava søndag i Trøndelag, altså Trondheim. Oh. Det er masse studenter, fyllerøl, og så er det fucking skøytebane rett utenfor. Det er jo, de melder jo folk for å få brudd, jo. Hva er dette her, liksom? Jeg synes det høres helt nydelig ut. Hva var søndag? Neida, men alt med måte. Nei, jeg må jo... Vi sender toeren på Kava søndag. Ja, det høres helt nydelig ut. Det neste skal vi... Sånn, neste år, neste påskesending, så sender vi ham på Kava søndag. Da skal det være sånn reporter, sånn utenriksreporter, holdt på å si, fra Trondheim. Han sitter nede i fjerde vinflasken og bare... Da snakker han garantert samme språk som Trøndheim, og han begynner sånn... Nei, men da ble jo du vittne til et sosialantropologisk eksperiment i forrige sending, Pernille. Ja, men jeg, liksom, nå må jeg, gå tilbake og se på forrige, altså det er forrige påskesending før der, ettersom at dere beskrev den som... Ja, det var... Den var vel over topp, mer fyllerølp enn den her, forrige. Ja, ja, og du tror at det gikk ikke an å toppe den forrige, så jo da. Vi får til det mest. Jeg kan ikke... Ja. Det blir... Sendingen hadde blitt 3 timer lang hvis jeg hadde hengt meg mer på den der ene politiske diskusjonen der. Det hadde blitt sånn styr i systemet. Jeg var til og med på sånn Skype-greie med Bjørn Magne. Skal ikke oute deg for mye, Bjørn Magne, men det var... Før han traff sin kjære Kari. Veldig bra at han gjorde det og sånn. Men så var det under pandemien så hadde vi en sånn digital fest, husker du, Bjørn Magne? Ja, ja. Først og fremst Bjørn Magne kubbet foran kamera
og sovner liksom. Og vi prøvde å rope til han. Vi våkner med Mari Kuppe. Så lå han og snorket inn i gang. Det var herlig. Ja da, så det men nei, det fakta det en påskesending i fjor, så kom det kun lyder fra Knudsen, eller hele sånn. Og han husker ikke hva han het. Det er altså, det er godt gjort, han husker ikke hva han heter og sånt. Ja, ja, nei, men jeg skrev litt verk og inn på sakslisten her. En sykepleier, jeg skal se hvor det er da. Gransker sykepleier et ulovlig sexprat. Den saken er jo helt nydelig, men samtidig jævlig feil for alle. Det er statsvalteren i Møre og Romsdal åpnet tilsynssak etter påstand om pikant gjensyn mellom sykepleier og pasient på byen. Sykepleier nekter for brudd på taushetsplikten. Dette er jo altså, helt nydelig. Eller nydelig og nydelig, men det er sånn, dette kunne jo faen meg vært, igjen, dette kunne vært manuskript til en pornofilm. Eller en fyr som har vært innlagt på Kristiansand sykehus, og så han har blitt skrevet ut og ja, blitt frisk inn, og så er han på pub. Og der inn på den puben kommer det en av de sykepleierne som tok seg av han her mens han var på sykehus da. Hun kommer inn og driter full og begynner å legge ut om at han har så stor kuk, kall fyren, for hun har sett han naken på sykehuset. Og den kuken, den vil hun ha. Jeg bare, nei, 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 nei. Det er feil på han. Du kan ikke holde på sånn. Og det er jo, det er liksom, det er liksom, det er liksom, ellers er det menn som gjør så, eller menn som er kjent for å gjøre sånt, men her er det faktisk en dame som presterer faen meg, og tror at livet er en pornofilm, så lenge du har fått litt innan. Nei, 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 det kan, det er feil på alle mulige måter. Og så selvfølgelig, altså, saken er klakket inn da, som sagt, til fylkeslegen i Møre og Romsdal, og han har 6 måneders behandlingstid. 6 måneders behandlingstid for sånne type saker. Det er helt fantastisk. Det måtte jo være Møre og Romsdal da. Ja, hva sa du? Det måtte jo skje rundt Møre og Romsdal. Det er sånn der, jeg føler ikke at det er liksom, det er ikke verdens navle da, så jeg føler at det på et punkt, tenk om den stakkaren har kommet til å møte på denne personen her rundt om, og ikke vite hva klagen går inn for på 6 måneder. Nei, det... Ja, men det er jo da som blir litt sånn ille på sånne små plasser, så er jo tanken så mye større for at du treffer på dine pasienter, så du må jo nei, hadde det vært en sykepleier så altså nesten reist på byen denne øyen, og han by altså, så er det litt mindre tanken for at sånne ting skjer, og jeg skjønner jo selvfølgelig at sånne personer har lyst til å ta det ut også, men igjen så er det jo da han går ikke være så indisponert at du klarer å bli seg ut med sånne ting. Det er fantastisk. Altså, dette kunne ikke Bjørn Tor Olsen kommet på egen hånd, liksom. Hun skulle ha beskrevet organets utseende og deretter invitert ham til sex. Nei, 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 nei. Altså, jeg mener, den filangsten dagen er på, nesten ikke vært å overleve, liksom. Men hun har jo... Herregud. Det verste hun faktisk har husket, hun innrømte jo at hun har møtt på han. Så hun må jo på et punkt ha husket et eller annet gærent. Eller var det bare... Ja.
blacka ut totalt for henne, og jeg begynte bare å tenke, hvem rundt i rommet har jeg sett pikken til? Ja, dette her skal jeg liksom ha. Det er ganske sykt, egentlig. Ja, men altså, det er godt mulig at han her fyren her har hadde en liksom, ja, vet ikke jeg, kanskje stor kuk da, siden hun ble så begeistret, holdt på å si. Så jeg vet ikke, kanskje det var sånn rykte på byen, eller Ja, hun har sikkert sett si 100 nakne kuker da, og så er det liksom bare den hun, med at hun husker da, liksom at hun husker den, og greier å koble den til trynet hans, det er ganske imponerende. Ja, ja. Det er litt sånn der du vet når du skal finne to like bilder. Det er sånn der spill. Det er litt sånn at jeg finner kuken til hodet. Da har du lagt, et slags den som en husker. Ja. Bjørn Tore Olsen har vel vært sånn spill som heter Finn Kukode. Ja, ja. Og så voksen mobilapp. Nei. Nei, det Konen til en kollega meg var jo på en sånn jobbtur til, faen var det igjen da? Var det Tyrk, Istanbul av alle steder? Noe sånt tror jeg. Og så satt de i baren og så var det da en vanlig kollega som fant for seg at en annen sånn kvinnelig kollega av han var så sur hele tiden, så han fikk for seg da etter sånn 15 shots og 20 øl at det hun trengte det var kuk, det var det som problemet hennes, han sto i baren og flekket ned i boksen og klasket kuken i baren, så, det du trenger det er kuk, du trenger kuk. Jeg kan tilby meg. Nei. Da, og så, da, dette var første kveld liksom. Det var litt pinlig stemning resten av den turen, for å si det sånn, forstår jeg. Så, men nei, for som vanligvis er det jo menn som klarer å rote seg bort til noe sånt sånt der, og fyller for seg at alt mulig. Men, ja. Jeg føler ikke da at det er bare mer menn som blir tatt for det. For jeg føler ja, det kanskje. Etter at jeg begynte å gå ut med lakk klær på byen, så er det et eller annet med damer som bare altså rød lakkkjole, begge kjønn tiltrekkes, og da har faktisk vært det rarest. Så det er litt sånn der annet syn på det egentlig, men ja, menn, dere er litt flinkere på å bli tatt på det. Ja, jeg tror det er et eller annet der, at det er noe med å menn som er litt høy på seg selv, og ikke klarer helt å bli litt for sånn vulgære da. Men igjen, altså Møre og Romsdal, jo da, men det er jo som sagt, det er jo en av to fylker som har, eller fylker, de har jo en av relativt få kjente norske pornostjerner, er jo hun er fra Ålesund, eller hvor hun kommer fra, som sagt, hun spilte inn noen pornofilmer, og det var liksom blant annet enn hun var sånn der brandinspektør, skulle sjekke brannsikkerheten i en bolig, og så, hvor har du brannslangen din, høn? Å, jeg har jo funnet den, du har den mellom beina. Altså, det er et eller annet med den dialekten som bare blir helt sånn, det blir så feil, sånn porno. Altså. Men jeg har jo hørt, at jeg ikke har opplevd selv, bare så det er sagt, jeg tror ikke jeg har vært i Kristiansund i hele mitt liv, men jeg har hørt at det er en by der det det er helt umulig for menn å gå ta seg en øl på et eller annet sted i Kristiansund uten å få minst ett tilbud om seksuell omgang fra en kvinne. Altså da er det ikke menn som prøver å sjekke opp kvinner, men da er det kvinner som er veldig på. Og dette kan jo kanskje dette her greiene her vitne litt om da.
litt sånn, ja. Kanskje det er det som holdt på å si, ja, hva er straffen for dette her egentlig, men enten så må de bare få seg noe lære, eller de kanskje bare holde seg til den byen, sånn at bare alle vet at der skjer det. Vil du ha fitte, så går du dit, hvis det er desp. Ja, det, men som sagt, det er indirekte, så ja. Jeg har skjønt det sånn at det er et par bar i Kristiansund der du ikke trenger å være spesielt sånn patetisk på sjekkeren, men tilbudene kommer haglig. Men det er fint at vi har en reporter som sier kan gjøre dette live, da, som igjen toeren er i uke, hvor vi sender den dit også. Vi må sende på sånn turné, og skal begynne i Sogn og Fjordane. Altså, skal i noen Førde og Ålesund og Molde og Kristiansund og så helt opp til Trondheim. Og så avslutte Kava søndag. Ja, ja, i Trondheim selvfølgelig. Så, ja, det må vi få til. Apropos Trond Knudsen, han har jo litt skjegg. Nå er han påstående at han har fått flatlus i skjegget på grunn av at han har utført for mye munnstreks. Ja, ok. Det er jo, da er du jo maks uheldig, vil jeg påstå. Neida, bare kødda. Dette er faktisk en 1. aprilspøk som Knudsen la ut på Facebook. Men det har jo... Det skulle jo tatt... Men det har jo vært 1. april... Ja, igjen, er det noen som gikk på en eller annen spøk, eller? Nei, altså jeg, rett og slett, jeg følte faktisk ikke så veldig med på nyhetsbildet akkurat den dagen heller, så jeg var liksom ikke sånn, og så er det blitt ganske mye mindre også av det i media, men det er vel desto mer kanskje på Facebook, men jeg går sjelden på dine, altså, Anders, det ja. Jeg hadde vel dratt han litt for langt faktisk når du så, hva er det du skal ha god du har en investeringsselskap i Åsane Hyperinvest, dere skulle danne gondolbaner for da går mye raskere enn bybanen anyways. Ja, ja. Nei, det var jo ikke helt det er jo en sjanger der du ikke helt lenger forventer at folk skal bli lurt da. Nei. Det er jo mer sånn. Og en del seriøse medier, de har sluttet dessverre med 1. aprilspøk, fordi at noen kan jo ta det på alvor. Kom igjen, liksom. Det er så kjedelig. Ja, du da, Pernilla, var noen aviser i Trøndelag som slår seg løs med et eller annet? Nå skal alle ha bart. Nei? Jeg føler at jeg er litt sånn der førbar på 1. april også. Det er liksom sånn der... Jeg tror Facebook er det som liksom avslører det mest. For dette liksom, statusene til alle sammen er jo et eller annet sånn rart. Og når da newsfeeden din bare er akkurat som å lese en psykotisk manns Facebook-vegg, så skjønner man at det er et eller annet. Altså. Og så ser man det er 1. april. Så nei, det var ikke noe bra 1. april-greier her. Altså. Jeg hadde noe hovedvis til å gjøre, men så tenkte jeg, hvis jeg redigerer noen bilder, holdt på å si videre og et eller annet, så familien bor jo på andre siden av landet. Så jeg vet ikke hvordan de hadde reagert. Jeg kunne liksom ikke få stoppet dem hvis de ble for redde. Så, men jeg føler at aprilsnarr har gått så langt at man må på en måte gjøre noe litt sånn nytt for at folk ikke skal gå på det mer. Jeg hørte på sånn, som sagt, før så la jo redaksjonene med sånn sjel i å finne en helt genial 1. aprilspøk som mange gikk på da. Ja, i Bergen var det mye rart før. Sånn, Hansa hadde hva er det, de hadde en greie med at de skulle bytte tanker, derfor måtte de masse øl til over, så folk fikk gratis øl hvis de bare stilte med egen bøtte. Og da var det noen lange køer oppe på gamle Hansa på dette er jo fra en tid der liksom, det var mye færre medier, sant? Folk, altså, det var ikke så mye, ja. Men det var en som jeg hørte en sånn podcast, en fyr i Førde så gikk på tok sånn dikkerlappen sammen med en kompis og så første, så sendte han melding til han skulle de ta eksamen dagen etterpå da
Og så var det et eller annet, satt han med en kompis, at ja, du husker denne ekstra helsetesten du må ta for å få lov til å gjennomføre denne eksamen på å få dykkersertifikat. Det er sånn, nei, du må vite at absolutt alle, liksom, alt i kroppen tåler trykket da, inkludert anus, liksom. Altså, jeg har sagt at han måtte prate med en doktor Røv på sentralsykehus i Førde. Han måtte sjekke opp armen til han. Han har 4,5 timer møtt opp på det sentralsykehus. Jeg har sagt resepsjonen hans av skuldene på denne undersøkelsen som doktor Røv. Og så hun er resepsjonen, hun prøvde å finne ut. Ja, nei, jeg finner ikke noe doktor Røv, skal vi se her. Stod og ringte rundt. Ja, det er det vi gjør, han har en avtale med doktor Røv. De fant ikke, det er jo litt, før det er jo en liten plass, men de har jo et ganske stort sykehus da, sånn at det er ikke sånn at alle vet hvem som, eller så hun er i resepsjonen, trodde at det var helt faktisk en, var doktor Røv en reell lege, så ringte at han er sånn lurt, altså han som skulle på helsesjekk liksom, ringte han er kommet opp og sa lurt han sånn, ja du, jeg står her i resepsjonen, jeg finner jo ingen doktor Røv her. Hvor er han? Holder han til her på sykehuset? Og så han bare, ja, sier han andre. Ja, men hvilken dag er det i dag, liksom? Ja, har du faen ingenting å si hvilken dag det er? Jeg må jo ta den der analkanaltesten uansett. Og så, ja, men hvilken dato er det i dag, liksom? 1. april, hva med den saken gjør? Og så drar han det langt ut for han er bare går opp for at han har blitt lurt, da. Og hun i resepsjonen var indirekte blitt, ja, det var helt fantastisk. Det er sånn... Jo, men du vet jo hva min tidligere fastlege heter, Anders. Det var jo Dr. Bøtt. Dr. Bøtt, ja. Ja, fantastisk. Han var en ræva fastlege. Nei, men uansett, første aprilhumor, den må aldri dø ut. Den er helt genial. Alt kan ikke bli sånne der... Sånne, ja. Mm? Jo, men ja, det var vel noen år siden, og da hadde du noen bilder av at du grillet pølser, og så da, nå skal jeg gå over til å bli veganer, så dette blir mitt siste kjøttmåltid, og så først masse oppmuntring og applaus, og så ble hun en del som ble litt skuffet og litt forbannet på deg også. Det var faktisk et par stykker som ble direkte sur, for nei, det er ikke noe å spøke med. Ah, kom igjen. What the fuck? Altså, seriøst. Ikke... Ja, det var faktisk noen der som ble ganske sånn, ble rett og slett ganske indignert. For de første trodde de at det var tommel opp, for de trodde de skulle bli veganer. Og så, når de skjønte at de hadde blitt lurt på 1. mai, så var det sånn, nei, det var ikke noe å le av. Nei, det var alvor, det må... Ja, kom igjen. Ja. Nei, tenk hvis du kan gjøre sånn greie et år. Gratis buttplugger til alle i Trøndelag. Oh my god, eller et eller annet sånt der nyhetsstørt. Artikkel om bøttpløgger 1. april. Ja. Bare at den, da tror jeg det, ikke sant, det må publiseres veldig tidlig på 1. april. At folk bare ja. Liksom på det. Første, ja. Gratis spikket bøttpløgger på hos Trøndelag fylkeskommune. Velkommen inn. Ja. Fylkesbøttpløggen kan du få. Så vi brenner fylkes den logoen. Ja. I hvert fall på en. Den første som kommer, den får liksom den spesielle, mest spesielle bøttpluggen. Utlevert av fylkesordføreren, selvfølgelig. Har du fylkesbøttpluggen? Ja, sikkert. For å være helt ærlig, ettersom det er så mye rare sånn kultur
skal jeg si, diplomer, ting de deler ut til kultur, da. Så ja. Synes jeg dette her er noe mer annerledes, altså... Vi har jo hatt en spleis i Norge om en sånn der jævla valross, eller noe, var det ikke? Jo, jo. Stemmer det. Ja, da greier vi spikka bøstpløger og de. Det går fint. Og vi trenger ikke å få hjelp av hun sykepleieren, for da kommer det bare til å bli en type bøstpløg og pikk, liksom. Ja, ja, ja. Ja, nei, så... Kanskje det kommer en kommentar da, hvis du foreslår i kommentarfeltet. Dette var en revva idé. Oh. Nei, men igjen, jeg synes det, vi kan ikke slutte med 1. aprilspøk, bare for at noen kan bli lurt, noen kan bli støtt, og noen kan misforstå, og noen kan... Altså, i den tiden her vi lever i, der, det er så jævla mye fake news, og folk forstår ingenting lenger, så det er ekstra viktig å faktisk opprettholde denne 1. april-greien, og at vi må kunne lov å kødde litt og le av hverandre, og ja, ikke slutte med det bare for at noen kan bli fornærmet fordi at de gikk ferdig på, liksom. Da, ja. Før så hadde folk faktisk litt mer... Ja, kanskje ikke før da. Jeg tror det er viktig å holde litt på det, og ikke ta seg selv så veldig høytidlig, og det er å bli lurt og sånn. Det er liksom, det, ja, kom igjen. Det er jo, det må vi jo kunne tåle da, så lenge man... Jo, da kom jeg faktisk på, det var jo på sånn familiemiddag, så storebror min, han har jo vært på samme arbeidsplass som meg da, sånn teknisk sjef. Så han hadde alliert seg med stasjonssjefen nå, altså øverste lederen for den forskningsstasjonen, og så brommet skrev ut en så stor lang mail om at jeg som ikke har levert inn verktøy nå, de får en halv dagslønn i rett og slett i bot, fordi de ikke klarer å rydde opp verktøy og sånt. Så han har nok fått noe sånn der sinte med mailer tilbake, og så satt der og gottet seg sammen med sjefen da. Og helt sånn hysterisk. Så han sa jo da, det er jo kjekkere å kunne lure noen enn å bli lurt. Men det gikk en faen igjen den gangen også da. Ja. Litt videre, har vi endelig et fornuftig nytt sånn her politisk parti som har startet. Vi har jo altså det er jo så, som sagt, jeg har sagt før, vi er lei av de forbannede løkrullpartiene energi og, nei, hva heter det, næringsenergi, nei, hva heter det, nei, næringsenergi, nei, energi. Energi- og næringspartiet. Energi- og næringspartiet. Ja, så er det jo han der, gamle lederen. Det ble masse konflikter, så brøt han ut, og så har vel han laget et nytt parti. Ja, så bare et energiparti. Har du forbannet latterløy? Og så har vi i Bergen, har vi der forbannet Bergenslisten og alle, ja, i forrige periode hadde vi bompenger, alle, ja, forbannet løkeloppleggene som viser seg at de har jo ingenting å bidra med, alt kommer til alt uansett. Men nå er det endelig startet litt fornuftig parti. Alkoholpartiet. Det er helt fantastisk. Nydelig. Følgelig har de bilder av partilederen som står med en heftig halvliter i hånd. Og alt de vil er selvfølgelig å liberalisere alkohol. Ja. Herregud. Nei, de er jo sånn nei til alt av avgifter, og hjemmebrenning vil bli lovlig samt salg og hjemmebrenning, ok? Fulle folk skal først og fremst kjøres hjem, ikke settes i fylleresten. Det var veldig konkret. Pristak på alkohol på flyplasser. Ja, på kampfester. Det er for dyrt å kjøpe øl på flyplasser. Det er fantastisk. Spillemaskiner må bli lovlig igjen, kasinovirksomhet skal legaliseres, monopol om Norsk Tipp, og så er det selvfølgelig, her var det mye rart,
16-årig-attest. Rive alle fotobokser. Fjerne prikkordningen. Det er jo sånn ja til alt. Dette... Jo, men dette her er jo nok, dette her må jo være noe FAP-ere som blitt kastet ut så virkelig på speed eller et eller annet. Det er jo bare, altså, eller støtte av noen av litt sånn mer galne ungdomspolitikere til FAP. Det var jo sånn typisk i skolevalgsdebatter, så var det jo enkelt å si innleggene til FAP som gjorde det. Klasken pakket tobakk og spritflasker i dette debattpanelet og sånt. Vi hadde dette bildet gikk. Og så apropos, jeg var inne på denne Facebook-siden til dette Coop-partiet, men ligner ikke han lederen litt grann vel mye på han diktatoren i Hviterussland? Han, jo, ja, det er for meg nesten. Ekland. Ja. Og så var det ikke heldig. Så der, for han hadde klippt det litt sånn feil, og ser ut som han holder ene armen rett opp i en viss posisjon. Så politisk sett så trekker det litt ned partiet. Ja. Jo, men du, jeg måtte bare åpne sånn her, jeg hadde lagt ut en sak. Alkoholpartiet har utarbeidet sin versjon for Svalbard. Svalbard, ja! Den skal brennes. Nei. Nei. Sammen rabiner i Triblanka. Ja, ja. Så ser du Jahn Teigen i flyet. Det er noe som har redigert Jahn Teigen som en sånn der dukke for en mann som sitter inne og er unger. Det er helt sykt. Jeg trodde det var Norges største sånn ironiske side. Det her, så det kunne vært dangfart. Jeg trodde dette var, jeg skulle sjekke nå, er dette lagt ut på 1. april, liksom? Er det dangfart Tønnesen som kødder? Men her er det med sånn, innføre dødsstraff for saker der liv har blitt ødelagt grunnet barnevernets helsesløse og eller idiotiske fremtre. Nei. Dødsstraff for folk som har jobbet i barnet. Nei. Og så midt oppi det hele. Og dette her, så, nå skjønner jeg at jeg trodde at det bare var kødd. Men det kommer da barnevernsgrenen. Og dette her, plutselig er de opptatt av skogfinnene. Selvråderett på skogfinnene i Finnskogen. Samt årlig utbetaling og erstatning for årevis med undertrykkelse. Hæ? Dette er hjertesaker for vår partileder og er derfor en del av vår politikk. Ok. Men det faen meg mye. Det her er hjertesaker for alle fyllykker. Altså, det er alle sånne saker som kommer ut i sånne der diskusjoner man er fulle, er jo saker som dette her. Fy faen, ass, det er for mye bompenger. Og så er det sånn der, det er strenge bøter når du kjører ikke edruelig. Men så de åpner for forskningsbasert ruspolitikk. Ok. Jeg trodde først at det var sånne merkelig dønn konservative typer som... men altså, det er jo mye fake news om dagen nå. Det er jo godt mulig at det bare er piss. For all del. Jeg håper jo virkelig det. Altså, det er jo Tønnesen dangfart, altså. Egentlig. Men vi skulle fått han inn på, så holdt på å si avhørt han. Er dette faktisk sant? Hvorfor ser du som han fra Hviterussland, og han ser litt ut som Putin med de solbrillene på? Det er litt sånn rart. Ja. Tillate salg av frukttobakk. Hva er frukttobakk? Nei, det synes jeg burde være ulovlig. Det er vel sånn er det i vannpipe, holdt jeg på seg. Og, altså, det smaker godt, veldig godt når du ikke overdoserer på det. Å, fy faen, du blir så kvalm. Og etter det så lukker du den tuben ut ved hele Oslo, vet du. Ja, fy faen. Men legalisere røyking av hoka i egne barer. Ja, det er hoka-barer som vannpipe-barer. Åja, det er de for. Av alle rare ting. Ja, det er, ja. Døgnåpent salg av alkohol. Det er ikke så veldig overskrevet vi får det når det heter alkoholpartiet.
Lov å drikke offentlig, bare kan holde åpent så lenge de vil. Ja, senke aldersgrensen for å kjøpe alkohol til 16 år. Hjelp, ja, ja. Altså, nei, jeg fant å bare ta på her fra 27. januar. Det her må jo være kødd, for det er jo barnebidragsordningen må jeg hater dette ordet her, kondemneres. Vi menn skal på en måte frykte tilfellige vaginale inntog i beruset tilstand. Nei, dette må være kødd. Men det er bare sånn, det er litt sånn, når de liksom, jeg tenker at det er bare sånn fjas, men vi kommer der skogfinn og varme verden, så begynner jeg å lure. For det er så mye psyk og rare folk der ute som mener seriøse ting om barnevernet som er helt på jordet. Så begynner jeg å lure litt sånn, hva mener de dette her, eller hva er det? Jo, men også har de lagt en faktisk en underskriftskampanje på polsk, eller for polske gjester og arbeider. Polakere som kjente et liberalt og fornuftig forhold til alkohol, derfor har vi laget en underskriftskampanje for alle polske gjestarbeidere i Norge. Så vi jobber foran alle et skriver og deler den rundt på alle arbeidsplasser som jobber på laket. Altså, betale millioner i erstatning til alle utsatte for barnevernets kvalmefrembringende virke. Kvalmefrembringende virke. Altså, til dette almen. Ja, ja. Det som er bedre enn statusene her, faktisk, det er kommentarene. For det er fylle kommentarer. Her er det en som skriver med caps lock. I :// parti etter min smak, :// takk. Det er det kommentarene. Ja. Ja. Jeg håper ikke dette her kommer til makta. Da blir det greit. Nei. Jeg tenkte jo først at det var litt sånn liberale, kule folk, men nei. Ja, men, det, blimt. Da er Norge redda. Ja. Det er flyttet. Legge ned UP. Pengene skal gå til vei. Ja, ok. Ja, det er jo helt logisk. Ja, det er jo fantastisk. Ja, nei. Ja, vi legger ned UP. Vi vil heller ha vei så folk kan kjøre så mye fyller de vil på. Ja, det er jo kjempe noe. Herregud, her var det jævlig mye rart. Nei, men jeg Bjørn Helge Olsen er partileder. Det er jo en fantastisk gjeng. Altså hvis disse også klarer å komme inn i et eller annet kommunestyrested, så er jo, da har vi vist en gang for alle at vi er jo, at alle generasjoner, at alle folkeslag har sin reisning og sitt fall, hold på å si. Herregud. Jo, men altså, hvis det blir stridigheter her inne, så kommer sikkert lederen til å bryte ut av denne spritpartiet. Ja, nettopp. Nettopp. Det blir sånn en parodi på denne spritpartiet. Ja. Da får vi gå litt videre. Skal vi se. Advokater fra LO og NHO gikk på strippeklubb sammen. Wow. Her var det altså advokater fra NHO og LO som gikk rett fra, de hadde vært på en rettssak da og møtt selvfølgelig hverandre på hver sin representert hver sin klient, og når den rettssaken var over så hadde de gått for å ta en øl, og da hadde de til slutt endt opp på strippebar sammen. Og nå er liksom både LO og NO er jo veldig fordømmende overfor disse her, og ja, altså jeg tenker liksom det, altså, dette er jo sikkert inne i Oslo, det er jo altså, uten å mene noe som strippeklubber, men herregud, kanskje folk får ta seg litt ut av og til, liksom, er det så farlig?
Hva er det noen flere strippeklubber i Bergen nå? Eller? Nei, det var i Oslo. Ja, nei, jeg tenkte, er det noen i Bergen nå egentlig? Eller var det en jævlig problem i Bergen? At det var veldig mye sånn der imot en strippeklubb eller noen? Nei, det var jeg tror de ga opp til slutt. Altså, jeg tror de strippeklubben, jeg tror ikke den finnes lenger, nei. LO burde jo være mer bekymret over, holdt på å si, arbeid, strippernes rettigheter enn at to advokater fucking har gått ut med hverandre, som sikkert har vært kompiser, da. Før, ja, det kan jo gå studiekompis eller et eller annet greier. La bare ha en god samtale, kollega eller et eller annet, eller sånt. Det er jo ikke vanlig, sant? Sånn sikkert litt over styr da, men altså, ærlig talt. Ja, men altså... Å sparke på noe sånt, så er det jo... Eller liksom ja, og... pisse seg opp over sånne ting, så... Nei, snakker på det NO eller altså, hvis det er da du er problemet. Ja. Nei, altså, jeg ser ikke helt poenget med strippeklubb selv, for helt ærlig. Altså, jeg har vært innom strippeklubb en gang i skal si, Newcastle, og... betalte ikke noe mer enn inngangspenger, men det var andre som betalte sånn show og sånn greier, altså, ja, må liksom sitte på en stol og sitte på hælene dine, og så kommer det en dame og liksom gnikker seg inntil litt eller danser gnikker seg litt inntil, liksom, men altså, jeg skjønner ikke helt poenget, for helt ærlig, jeg forstår ikke helt, liksom, ja. Men det er nå bare meg. Men nei, jeg tror de måtte gi opp i Bergen til slutt, ja. Selv om de hadde sånn der egen sånn sykkel, en sånn svær fane på, så liksom syklet rundt med reklame for denne strippeklubben, og så sent på kvelden så var det sånn to åga fulle menn som følte denne sykkelen tilbake til strippeklubben. Åh, Gud. Det er det. Et eller annet sånn rart skilt at det skulle være en strippeklubb, ikke at jeg skulle ned dit, for da var jeg sammen med en dude, men ja. Og bare, what in the flying fuck er dette her midt i Bergen sentrum? Ja, styr, det var det før, ja, stemmer det. Ja. Det er en liten bakgård der, og det, ja. Men uansett, det som er litt rart med denne saken her, hvis de får sparken, hvis saken er, vil ikke det si at de ikke har de klientene lenger, hvis ikke, eller det er det jeg ikke skjønner med hele saken. Altså, med mindre de har det, da, så er det jo en ny rettsrunde, men da finnes det ikke noen andre advokater som kan ta det i så fall. Ja, det blir kanskje litt økonomisk tap, da, men... Nei, men altså, sånn som jeg forstår det, så er det... Da var den rettssaken over, derfor har de gått på byen og strippeklubb sammen. Så kan vi like eller mislike strippeklubb, men det er lovlig å ha strippeklubb i Norge. De har jo bare gått på et lovlig utelivstilbud. Så som sagt, jeg hadde ikke gitt til å gå på strippeklubb, men hvis de har lyst til det, ja, hva er problemet liksom? Er det så farlig? Men det er jo igjen litt annen norske moralisme nå, kanskje, at sånne ting blir sett ned på. Ja, det er sånn, ja. Det er litt moralske, håper jeg å si, tjenere som går rundt med denne. For jeg tenker det er folk som synes det er unødvendig, men da har man heller ikke en interesse av det. Men det å ulovliggjøre, eller prøve å straffeforfølge, eller kanskje gjøre det ulovlig, da, det hadde jo bare gjort vondt verre. Ja. Danserne, og enkelt av de danserne, er jo faen meg helt syke, da. Så ja. Penger, faktisk. Jeg skal ikke skryte på med noe, men jeg har alltid syntes det har vært litt mer fascinerende å sette på damer som stripper for meg, så jeg får ha meg med, holdt på å si. Det skjønner ikke, liksom, nei, det er flott å se litt, for, altså, det skjønner ikke, altså, ja, nei, jeg har vært sånn lyst for all del, men ja. Ja, det er kokkål, det er en gren innenfor porno. Altså, en som er sammen
Altså, det er et par, og han mannen liker å se på damer bli purt. Jeg føler at det er litt ja. Samme single folk som er sånn der, ja, hvis jeg bare blir danset på, men ikke får noe fitte, så er det er liksom det kinky stuff, da. Så, ja. Men jeg helt klart en sånn der rød tråd med folk som er på strippeklubb. Og det er tydeligvis jævlig mange advokater som liker det, så bare fint det da. Kan jeg kanskje starte med strippeklubb her i Trøndelag? Men altså, det er sånn som de, altså, jeg bare tenkte, det hadde vært enda bedre hvis de hadde gått på swingersklubb sammen. Da hadde vi snakket om, da hadde vi snakket om oppslag. Men det er ikke sykt, de der som går på swingersklubb, så tar de sånn kuklås på kuken, og så går de på swingersklubb, og så er det sånn damer, å, knull meg, og så har de lyst, nei, jeg kan ikke, for jeg har kuklås på. Og så, hva i helvete er så feil av folk? Det er en syk personlyst, men i helvete for syk, for det er bare sånn, nei, det er jo som å gå på restaurant, bare for å lukte for maten, bestille, betale maten, kjøpe dyreste biffen du finner, men du får kun lukte på den, du får ikke spise den, altså det er jo faen meg like dumt. Men altså, en personlyst for alle, men det er jo, så mange sier at nei, i Norge, så i Danmark og Sverige, så har vi ganske liberalt forhold til å ikke stå moralistisk syn på ting. Men liksom, hvis det kommer frem at noen har vært på swingersklubb i Norge, så ja, mister du far for å miste jobben og alt mulig. Ja. Ikke om det stemmer, men altså... Det er jævlig tabubelagt, når sånne der nyhetssaker nesten om swingersklubber er jo sånne der swingersklubber som har blitt raidet på grunn av politiet tror de selger sex der, ikke sant? Ja, ja. Så, ja, de har ikke så jævlig bra rykte på seg, men hvem var det som sa det at mange swingers er på cruise-skip og sånne ting med ananasene sine og leter etter ja. Jakter kjøtt. Swingers ja, hva med, hvorfor ikke de sånne swingerskupé på Oslo-togen? Ja, sånn, det kommer på nye folk hele veien, liksom sånn når Olg, eller skal vi si, Kari har vært pult fra Bergen til Vaksdal, så kommer det på en ny fyr på Voss og en ny runde, liksom. liksom, det er litt som du når snørgrensen før Finns, holdt på å si. Nei. Ja. Nei, folkens, dette har vært en gøy time her i Gutta på gulvet. Da håper du har kost deg sammen med oss og tatt deg en øl og slappet av, kjære lytter, eller hva du enn... liker. Kanskje du har hørt på oss mens du har vært på strippeklubben, eller swingersklubben, eller... Ja, vært en kombinasjon. Hæ? Ja, vært på Landås. På Landås, ja, hos herre Bjørn Tore Olsen. Det er vel det eneste sånn som streamer oss over høytanlegget. Det er sånn bakgrunnsmusikk, det er swingersklubben til Bjørn Tore Olsen på Landås, ja, stemmer det. Uansett, det har vært en veldig kjekk time. Vi er tilbake neste uke. Jeg heter Anders Skoglund. Dette var Gutter på gulvet, faktisk telling nummer 14 i 2024. Jeg heter Anders Skoglund. I dag har jeg med meg... Jan Magne Hufthammer. Og... Henny B. Ja, og takk for noe, folkens. Det var veldig kjekt. Så høres vi, som sagt, neste uke. Ha det bra! Ha det! Ja. Ha det fint! Du har lyttet til Gutta på gulvet.